Ok, best av tre. Det er nice. Kanskje du skal spille en annen karakter. Jeg skrur av, da! Jeg forstyrer. Og
Det er mindfulness. Hva har jeg sagt om jeg ansatte på den butikken? Bare noobs. Slav city. Vi har nesten helt liks her nå. Jeg var fire. Det er støffer altså disse medium-linksene til Ru. Kjøruken her nå, bileier. Du har slapp han filmen. Vi prøver altså å gå inn i kassen. Og risken er da å bli dukket av en reversal. Helt lik med superen kan man trykke den der. Kommer en direkte stopping! Kan du gjøre alt han direkte? Er det ikke hatt noe? Swift så! Kan blokke du bak så på handboken? Kunne buffert der! Tør ikke gjøre det! Hæ? Bli støtta! Nei. Ultran er på det klart! Super er det eneste han trenger igjen for å komme til denne finalen! To ekser! Super blokker med et ja der! En kombo! Så holder det på der! Så tar jeg den der! Ikke noe mer under training! Ultran er ikke nok til å blokke nu! Så kan vi ikke satse på! Kom du på det her! Men er det bare en kamp? Nei, det er to kamper! Er det to kamper? Det er to kamper!